Jones. Jeg skrev på nytt langt, tror jeg. Oh, øyeblikk. Walking to say goodbye, and I'm not to flying in tonight. Say goodbye, when the night, they will fight. When I don't, I will not say goodbye. Folkens, håper jeg liker musikk. Det er på vei. Og ja, må ikke bort, folkens. Stangen der har jeg skrevet helt selv. Koske. Enjoy. Almenom nestider. Koske.